Velkommen til Folkehøgskolen Sørlandet. Nå skal vi vise dere litt rundt på skolen. Her gymsalen. Møtesal. Bassenget. Formingsrommet. Kostymelager. Lydstudio. Skolekjøkkenet. Her verkstedet. Det på en måte klasserommet til bil og motor. Treningsrommet. Ny hall. Det kommer til å bli veldig fint. Her skolens egen kafé. Det godsaker, men de også selger i kaféen. De selger alt fra vanlig kaffe til espresso. Her har vi en internatstue. Liverpool Bula, eller Mini Anfield som det også kalles. Her kapellet. Stua. Klasserommet til digital kreativitet. Dette globalt fokus til et klasserom. Plassen ingenting å si på. Og så det jo Sørlandet da. Se på det. Det ganske nydelig. Her matsalen, og nå det middag. Vi ses!